Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag har jeg og Lloyd koset oss skikkelig, eller det var ikke i dag, det var i går. Vi koset oss skikkelig, hadde en skikkelig tullete runde, men hvor vi egentlig bare kjører rundt en handlevogn hele runden. Og så hadde vi kanskje en litt mer seriøs runde hvor vi har lyst til å vinne da. Så håper dere liker videoen, husk inn en tommel opp hvis dere likte den. Og snakker vi i neste video. Forresten, det er en grunn til at dere bare ser mitt gameplay i de videoene her. Det er fordi Lloyd har klart da å slette, eller han sa at PC-en hans krasjet. Jeg tror egentlig ikke noe på det. Jeg tror han bare har klart å rote vekk footage-et sitt. Men vi vil fortsatt vise dere de to gamesa, fordi jeg er veldig bra. Så kos dere med mitt gameplay. Nå får dere se litt mer hvordan jeg spiller også. Selv når på en måte Lloyd får et kill, så kommer dere fortsatt å se meg. Håper dere overlever det. Og så var det noe mer jeg skulle si? Nei, jeg tror ikke det. Nå får jeg noe time for Lloyd her. Nei, det var ikke noe mer jeg skulle si. Vi snakker til neste video. Kos dere. Er det noen med oss i det hele tatt? Nei, det er ikke. Det er ingen her. Ok, vi luter da til present. Herregud, det her var trist. Hva er det? Jeg har trillevognen her, så vi kan trille bort til present da, etter vi har luta. Ja. Vil du fort komme inn? Hei! Hei! Ok, vi drar til fotballbanen først. Det må jo være én der. Da blir det pleasant. Kommer du opp her, da? Se, jeg triller, da. Ok, er du klar for det? Det er ingen her? Det er ingen, ass. Ser du der? Foran der. Å, Gud. What? Say what? Klokken. Nice. Ha! Woo! Babe! Woo! Med handlevogn, det var det, ass. Wow! Oh my god, dude! Kødder det? Hva skjer med deg? Det der var helt... Jeg må hylle litt, jeg har medkittet deg. Det var Chris, jeg har medkittet, ja. Hvis det går an. Nei, det går ikke an, jeg må gå. Nei, det gjør ikke den, da. Hei! Jeg tar den. Hei, der er det en AR, da. Der er det noen! Foran oss, 120, han går opp der nå. Går det? Ser du den? Ja, vi fortsetter, vi. Herregud. Tror du han klarer å løpe fra oss? Nei. Lettest! Å, thermoscope, jeg tar det. Nei! Vent da. Herregud, baby. Herregud, så sykt for sånn. Nei, jeg vil ikke gjøre sånn. Jeg vil være passenger. Der er det noen. Hvor? Der, ja. Ok, vent. Du skal snipe. Det er noen inni der også. Det er noen inni her. Tror jeg. Nei, å Gud. Lloyd! Det kommer noen bak! Pass på sånn at han ikke eksekuter meg nå. Let's go! Kan du fare? Kan du bygge opp her? Thanks, honey. Det er det noen. Vi går for det. Herregud. Jeg har null kills forløpig, så det har vært deilig med litt kills. Jeg hører de. Yes! Hey! Herlig. Jeg tok begge! Herlig, babe. Wow. Bra spill. Vil du ha skaren, eller? Jeg tok den. Skal få den. Vi må løpe. Oi, Gud, vi må løpe skikkelig langt. Løp, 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 løp. Ja, det der var... De der sjokka vi da, skikkelig. De var ikke forberedt på det hele tatt. Stakars.
Nice, masse ressurser, masse ammo. Trenger du ammo? Jo, du trenger ammo. Du har one rocket ammo, liksom. Ja. Og du kan maks ha 18 ammo nå bare, på rocket launcher. De har begrenset det. Skyter jeg, eller ikke? Nei, nei, vent, vent. Vi, den driver og fighter, vet du, så vi går litt nærmere. Åh, oh, babe. Ja, nice, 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 nice. Push that thing, yo. Åh, jeg traff med bolt! Knocka han? Han bygger high ground, han bygger high ground opp. Forsiktig, babe. Babe, her er skilt dere, her er skilt. Big boy. Her er big boy. Det der skulle du sett. Var det bra? Oi, oi, sorry, sorry. Ta med min skilt, jeg har big boy til deg, jeg har big boy til deg. Du var helt alene, det er bare så du vet det. Kom inn, kom inn. Bra. Bra. Jeg må se det, altså. Hva var det du gjorde der, da? Jeg tok... Han hadde hagel på deg. Jeg tok av i luft, da. Nice. Han hoppet ned liksom, og så skjøt jeg han hodeskuddet i lufta, så han bare... I lufta? Ja. Nice. Good stuff, honey. Good stuff. To lag alene, nå. Du har det. Skal vi bruke shoppingkart? Nei, nei. Kanskje, nei, jeg kan ikke tulle nå. Ikke tulle nå. Vi vil finne high ground. Ja, det må vi, herregud. High ground, high ground. Her, eller? Oppe ved... Ikke det er litt dårlig high ground? Og det var der også, ja. Hmm. Det er akkurat det. Den er på andre siden der også, vet du. Vi må ta de som er... Ser du dem? Jeg tar de som er nede der. Ok, så jeg tar... Så jeg... Skal vi gå da? Hva tenker du? Ja, vi går. Hvor er den? Har de løpt ned? Her er de. Hallo, hallo, kjempe lov. What? Skjer nå, babe? Oh my god, jeg håper hun er gråte. Hva skjer? Blue tech, blue tech. Har du det? Ja, ok. Ok, vi må bevege oss. Vi må bevege oss vekk herfra. Dette er kjempebad for oss. Ja, det er helt grusomt. What? Er det noen oppe der, eller? Aner ikke, ass. Men jeg har RPG, altså, så... Jeg har bare en ammo. Kan jeg få litt av deg? Jeg har bare to. Du, ja. Er det noen der borte? Nei. Ja, jeg bygger meg. Jeg går opp her. Igjen, der jeg kommer fra. Ah, det var bra spilt, jenta mi. Ok, jeg kovrer for deg. Gotcha. Oi. Jeg lager tårn her. Jeg ser dem. Ok. 2-20. 2-20. Der er dem! Skal vi gå? Ok, de er skadet, de er skadet. Skal vi gå? Vil du gå? Ja. Ja, vi går. De fighter med noen andre, vet du. Og det er flere lag på venstre side her, jo. Det kommer noen bak. De blir sandwichet. Knocka igjen. Tok dem. Det er flere oppå der. Wow! Vent da, vent da, vent da, vent da. Skal vi pushe der? Oi, han brukte sånn greie for å komme ned. Hvor er han? Noen launcher mot oss, tror jeg. Ok, jeg bygger litt høyere. Jeg må bare finne ut av hvor de er, de gutta her. Han ene hoppet ned der, i hvert fall. Ok, så han er solo, da. Jeg tror vi burde gå nå. Ja, vi går nå. Jeg går. Der er de. Hvor går du? Og der ser du dem, ser du dem, ser du dem. Ok. Jeg tror de rusher noen. Ja, det er de. Det er en person igjen. Han er der borte. What?
Vent da, vent da, ikke ta den da. Jo. Vi må lage den, ok, skal vi ta den? Jeg tenkte vi skulle trappe den. Åh, vi skal bare ha kill i det. What? Where? Han inne I her et eller annet sted. Nei! Hey! Han satt og bålet. Han var skikkelig lur. Han bygde seg tårn, så bygde seg nedover, og så tok en bål nederst. Han editet seg ned. Ja, jeg trodde han var oppe, ikke sant? Så jeg stod skjøt oppe. Ah, good job da, baby. Yay! Sara har nettopp kommet hjem, så det sånn, du har bare spilt tre ganger, tror jeg. Tre runder, to. Ja. To-tre runder siden du kom tilbake. Ja, jeg vet ikke hva som skjedde nå. Jeg bare, det der var bra, altså! Ja, nei, men det var bra. Kjempebra. Du vant killskonkurransen, og det var veldig kjedelig, men... du hadde den egentlig. Sånn går det, sånn går det. Sånn går det. Takk for at dere så på videoen. Husk å gi den en tommel opp hvis den er liten, og så ses vi I neste video. Ha det!